sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Om ikke du har vært innom YouTube-kanalen min før og ikke kjenner meg, så heter jeg i hvert fall Victoria Skau, er en 18 år gammel jente som kommer fra Nesodden. Som dere sikkert har forstått ved hjelp av titlen, så skal dagens video være en hvordan jeg krøller håret mitt video. Jeg digger å krølle håret, man føler seg alltid ekstra fin, og derfor tenkte jeg å dele mine beste tips og vise hvordan jeg krøller mitt hår. Så da tenker jeg egentlig bare at vi kan sette i gang. Som dere sikkert ser, så har håret mitt helt rett nå. Det som er viktig å tenke på når du skal krølle håret, er å ha en bra base. Samme som når du skal sminke deg, at du har en bra base på huden, så er det også viktig å ha det med håret. Så jeg har da også rettet håret med rettetanga mi, og så har jeg selvfølgelig greddet med min Tangle Teaser. Den her får du blant annet tak i på Enklere Liv. Deretter så går jeg over med tørrshampoo. Det som er viktig er at, fordi når man først krøller håret, så er det ofte at man liker å ha det i noen dager, og jeg synes ofte at dag nummer to krøllene er finere enn første dagen. Så derfor er det jo viktig at håret ikke blir fett og stygt. Noe mitt hår har en tendens til å bli, derfor bruker jeg min tørrshampoo fra Batiste. Denne er veldig fin for de som har litt kaldere hår, sånn som jeg har. Så da tar jeg egentlig bare og spruter i vei. Sånn. Viktig å få det godt ut i håret, så ikke det ligger sånne hvite tørrshampoo-klumper. Det vil vi jo unngå. Så tar jeg og grer gjennom håret. Nok en gang. Den tørrshampooen som jeg nettopp brukte, den pleier jeg bare å legge i hodebunnen, for det er jo der håret blir fett. Så du trenger ikke å ta og sprute det overalt i håret. Etter så går jeg over til en varmebeskyttende spray. Og før jeg fortsetter videoen, så er det også bare viktig å si at noen av disse produktene er sponset. Blant annet denne Heat Styling Sprayen og krølltanga jeg skal bruke. Det er i et samarbeid med Makestyle. Jeg har ikke blitt bedt om å lage denne videoen eller noe som helst, men jeg bare digger krølltanga, og det er maskrølltanga er den eneste krølltanga jeg bruker til å krølle håret, så derfor hadde det jo blitt rart om jeg hadde brukt noe annet. Så ja, da er det bare å gå over til denne lille karen her, og det er en Heat Styling Spray fra by Gunn-Britt. Dette er en sykt bra styling spray, fordi ikke bare på en måte beskytter den håret mot varme, så ikke det blir skadet og ødelagt og slitt. Men det er også med på å style håret, gi det glød og gjøre det skikkelig mykt. Så den. Nå er det egentlig bare å få det godt ut i håret, før vi går over til krølltanga. Sånn, så bare jobber du deg godt inn. Det lukter skikkelig godt og gjør håret så glansfullt og mykt. Sånn, da har vi sørget for å få den perfekte basen, slik at krøllene skal holde seg i flere dager, og at håret opprettholder gløden og glansen. Krølltangen jeg skal bruke i dag har jeg som sagt fått tilsendt av Makestyle, og det er Mast sin Volume 2 krøllstav. Jeg har også Mast Volume 1, og den er helt fantastisk. Men forskjellen på Mast Volume 1 og 2, det er det at Volume 1 er mer sånn, da får du mer korketrekkere av krøller. Mens Volume 2, da får du mer naturlige hverdagskrøller, vil jeg si. Men jeg synes også det er perfekt å bruke denne krølltangen om du skal på fest eller bursdag eller sånne ting. Bare for å få enkle, naturlige, fine krøller og et fall i håret. Så personlig så er Mast sin Volume 2 min favoritt, uten tvil. Imens jeg la krølltanga varme seg opp, så tenkte jeg å gå inn med noen hårklyper. Disse er også fra Mast, og de har jeg også fått tilsendt av Makestyle. Og for dere som ikke visste det også, fun fact, så er jeg ambassadør for Makestyle. Bare sånn at dere vet det. Så ja, jeg tenkte å gå inn med noen klyper. Disse klypene er perfekt når du på en måte skal krølle håret, for da får du bort de delene du ikke skal krølle, sånn at du ikke går i sur med hva som er krølla og ikke krølla.
Og det gjør det også mye, mye enklere å generelt bare krølle håret. Så jeg anbefaler virkelig disse, og tenkte nå at jeg kan vise dere hvordan jeg bruker de. Jeg tenker å krølle denne siden først, så da tenker jeg egentlig bare at vi kan sette opp denne delen av håret. Så da egentlig bare krøller jeg det til litt av dot. Så setter jeg det opp sånn. Så tar jeg enda en. Deler opp håret. Jeg deler på en måte håret opp i tre deler, om man kan si det sånn. Så setter jeg i den. Der var de snasen små dotter. Så legger jeg det egentlig bare bak, og så skal jeg begynne å krølle denne delen. Sånn, så da er krølltanga varmet opp, og jeg er klar for å sette i gang med å krølle håret. Da tar jeg en sånn liten del som det her, cirka. Tar og legger den cirka her. Begynner å krølle rundt. Og om dere lurer, så har jeg krølltanga på 180 grader. Kanskje litt varmt, men det er det jeg pleier. Så holder jeg det i cirka 10 sekunder. Så er det selvfølgelig veldig individuelt på en måte hvor kraftig krøller du vil ha. Så dere må egentlig bare justere og se litt på det selv. Så da kan vi se hvordan det ble. Sånn her ble da krølle nummer 1. Veldig, veldig, veldig fin. Som dere ser, så blir det... Dere kommer til å se det etterpå, at det blir ganske så naturlig og fint. Og det elsker jeg. Så henter vi fram en liten del til med hår. Sånn, skal vi se. Det er altså veldig individuelt på en måte om du krøller innover eller utover. Jeg krøller innover, og jeg kan vise dere forskjellen på det også. Men det er i hvert fall, når jeg krøller innover, det er i hvert fall da jeg synes jeg får finest resultat. Og det er de krøllene som klemmer meg best. Som dere ser, så blir det super duper fint. Bærer jeg ut klipe nummer og dos. Og bare greier gjennom, så det ikke er noen floker. Ups. Og så gjør jeg det samme her. Ok, så nå tenkte jeg å kunne vise dere up close forskjellen på utover og innover krøller. Så først kan jeg vise hvordan jeg personlig liker å krølle. Så da tar jeg krølltanga her, og så krøller jeg på en måte ja, innover da. Så sånn blir det. Sånn, og så tenkte jeg at jeg kunne vise dere en litt av utover krøllet da. Sånn her. Og da legger jeg ikke krølltanga på innsiden, men jeg legger den på utsiden. Og holder. Og det blir ikke selvfølgelig så stor forskjell på krøllene. Det blir mer forskjell på, på en måte, frisyren og hvilken vei håret ditt går. Om det gir noe mening. Så fint blir det jo selvfølgelig. Det bare kommer an på hvordan... eller hvordan ja, krøller du liker og hva som passer til ditt hår da. Så da er to tredjedeler krølla. Da vet du jeg er svak i armene og har lite muskler når du får melkesyre og krølle håret. Det tror ikke det er helt positivt tegn. Da er jeg ganske sikker på at alt er krølla. Perfekt. Så
Da har dere sett det endelige resultatet, men for at det skal holde seg så fint, så er det veldig, veldig viktig å bruke en god hårspray. Og den hårsprayen jeg bruker, den er fra L'Oréal Paris, og den heter Studio Line Indestructible Creation Spray med Extreme Hold. Den er sånn sinnssykt bra og holder skikkelig, skikkelig på krøllene, men du kan jo også selvfølgelig gå for en helt vanlig hårspray. Sånn, og så er du egentlig good to go. Jeg digger i hvert fall krølltanga fra Lifestyle, fra Mast sin kolleksjon. Digger også hårklippene, heat styling sprayen og absolutt alt. Så jeg må bare si tusen hjertelig takk til Makestyle som har sendt meg disse fine produktene. Og jeg kommer selvfølgelig til å linke hvert eneste produkt jeg har brukt i denne videoen nedenfor i bioen, så dere kan finne ut hvor dere kan få tak i det samme som meg. Jeg digger i hvert fall skikkelig, skikkelig resultatet. Jeg synes det er så fint, og man føler seg bare helt smashing når man har krøllet håret. Så jeg håper at dere likte dagens video, at dere synes det var interessant å se hvordan jeg krøller håret mitt. Mer enn gjerne legge igjen en kommentar, gi videoen en tommel opp, og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Så håper jeg dere likte resultatet, håper dere får en strålende dag videre, så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det!